alle sammen, og i dag er det den 20. desember. Ja. Veldig nærme julen nå, dere. Eller julaften. Ja. Skal vi åpne opp, Legris? Ja. Skal vi se om vi klarer oss å finne luke nummer 20, da. 20. desember. Oi. Den er god. Og så må vi velge et egg. Bare fire egg igjen. To av hver, Chris. Mm. Jeg har fått nok julepynt nå, så nå må vi få noe annet spennende. Ja. Ikke noe julepynt. Ikke noe flere sånn kuler nå, de trenger vi ikke, altså. Yes, julenisse. Julenisse i julenisse. Julenisse i julenissen, det er bra. Ja. Det er kult, vi trenger det. Det er symbol på julen vår. Julenissen er kul. Så, i luke nummer 20, 20, Kinder, Rudolf og en julenisse i egget i dag. Ja. Ja, det er vel egentlig bare for oss å si tusen hjertelig takk for at du har sett på nok en gang, og så kan Chris ønske dere en god jul, til eksempel. Så ses vi igjen i morgen. Ja. Enda en dag nærmere jul. Ha det bra, folkens! Hei.